Molde og Romsdal, kjent for rosa og jazz. For den vakre beliggenheten. For alle fjordene. Og for de mange mulighetene for naturglade friluftsfolk. Men også for fjelltoppene innerst i Romsdalen. Og for nærheten til havet og Hustadvika. Molde og Romsdalen favner alt dette, fra spenning til late sommerstemninger og mektige naturopplevelser. Gamle Molde var en idyllisk småby ved Romsdalsfjorden, med hvite trehus og mange rosehager. Byen har vært et handelssted helt siden slutten av 1300-tallet. Og det var tømmer som var den viktigste handelsvaren. Langs fjordene var det mye skog, stor, fin furu, som ble kjøpt av hollendere. Men det ble handlet med mer enn tømmer. Inne i fjordene og ute i havet var det et rikt sillefiske, og en del av fangsten ble saltet, lagt i tønner og eksportert til Europa fra Molde. I siste halvdel av 1800-tallet ble Molde et populært feriested for europeisk adel og kongehus. Keiser Wilhelm var her for første gang i 1889, og kom tilbake nesten hver sommer i 25 år. Og i 1905 var Norges nye kongepar, kong Haakon og dronning Maud, på besøk i Molde og Romsdal. Men så, i januar 1916, kom den første av to store katastrofer. Molde ble nærmest jevnet med jorda i en brann som raserte 200 bygninger. En tredjedel av sentrum var borte. Byen var knapt bygd opp igjen da den neste katastrofen rammet. I slutten av april 1940 bomba tyske fly Molde. Kong Haakon og kronprins Olav var vitne til bombinga som la hele byens sentrum i ruiner. I løpet av de første etterkrigsåra ble sentrum bygd opp igjen. Og i dag er Molde en moderne by, et service- og handelssenter for Romsdalsregionen. Men Molde og Romsdalen har også et stort industrimiljø. Flere bedrifter er på sitt felt blant de fremste i verden. Byens største industriarbeidsplass produserer lysarmaturer. Steinindustrien lager flytende marmor til Europas papirindustri. Her produseres telt og beskyttelse for minerydding. Regionens brusfabrikk lager blant annet merkevarer ananasbrus. I fjordene produseres det økologisk oppdrettslaks. Flere skipsverft bygger båter blant annet for offshore-næringen. Andre driver engineering og vedlikeholdsarbeid for olje- og gassindustrien. Og da gassen fra Ormen Lange-feltet skulle føres i land,
valgte de Aukra ytterst på Romsdalskysten. Høgskolen i Molde har gått ry langt utenom Norges grenser. Studiene er internasjonalt anerkjent, spesielt innenfor logistikk. Studenter og forskere fra mange land finner derfor veien hit. Gode kommunikasjoner gjør det lett å komme til Molde-regionen. En moderne flyplass som ligger så å si midt i byen. Jernbane ned Romsdalen til Åndalsnes. Moderne og eksotiske veianlegg. Ferger som krysser fjordene. Og hurtigruta med to daglige anløp. Hvert år kommer det mer enn 100 turistskip til regionen. Turister fra hele verden kommer for å oppleve romsdalsk natur og kultur. I et halvt århundre har Molde satt sitt preg på byen. I ei uke hver sommer blir folketallet mangedoblet, og Molde er en arena for en gedigen folkefest. Abraham Molde Festival, det beste festival som finnes. Molde, rosa og jazz har blitt mer enn et begrep. Festivalens internasjonale status har trukket til seg mange av de fremste musikerne i verden. Noen konserter har blitt historiske, magiske øyeblikk, som da Miles Davis holdt en konsert få vil glemme. Møre og Romsdal Regionteater held til i Molde og turnerer hele fylket med sine forestillinger. For et vanvitt! Om Bjørnson hadde levd i dag... Hver sommer samler Bjørnsonfestivalen forfattere og publikum til litteraturdager i Bjørnsons ånd. Og på Åndalsnes arrangeres rockefestivalen Raumarock. Fotballklubben er Moldes yndlinger og stolthet. Molde fotballklubb har lenge vært blant de beste lagene i norsk fotball og har deltatt i gruppespillet i Champions League. Topper, alle godt synlige fra nesten hvor som helst i Moldemarka, området som ligger rett nord for byen.
på kirraget. Fem fjorder snor seg fra havet i vest til fjellene i øst. De er som skapt for ivrige båtentusiaster. Og båter er det mange av. Hundrevis av småbåter kruser fjordene på fine sommerdager. Og på holmene og langs fjorden kryr det av badelystne og solhungrige romsdalinger. De som foretrekker mer temperert badevatten, kan boltre seg innadør. Romsdalsalpene frister fjellfolk fra hele verden, og de fleste vil helt til topps. Noen bruker beina, mens andre foretrekker mer bedagelig transport, som her i Trollstigen. Eller de kan ri langs de mange turstiene. Noen få velger de tyngste veiene opp fjellsidene. Romsdalen er et senter for fjellklatrere. Vårturer på ski og til fots er den største fjellopplevelsen for mange. Lenge til bak her. Romstasjon, Trolltindene med Trollveggen. De som tør, tar snarveien ned igjen. Hver sommer arrangeres World Base Race fra fjelltoppene i Romsdal, hvor det konkurreres i å oppnå størst fart langs de stupbratte fjellsidene. Andre ekstremutøvere setter ut for fossene i Romsdalen.
Atlanterhavsveien slynger seg over holmer og skjær ytterst mot Hustadvika. Her kan hobbyfiskere få fangst så å si fra bilvinduet. Her har det bodd mennesker i uminnelige tider. Og det var fiske som har fått folk til å slå seg ned her. Hustadvika har alltid vært spiskammeret. Rike torske- og sildefiskerier har gitt arbeid og skapt verdier for folk langs Romsdalskysten. På 1950-tallet var det Klondike-tilstander da enorme sildefangster ble brakt i land. Folket langs kysten var fiskebønder. De kombinerte fiske om vinteren med jordbruk om sommeren. Men det var òg industripionerer. Båtmotorene som ble produsert langs Romsdalskysten revolusjonerte arbeidet på sjøen. Blant annet gjorde dem det mulig å drive en svært effektiv hvalfangst. I løpet av noen få tiår før og etter krigen ble det tatt store mengder hval. Så mye at finnhvalen ble nesten utrydda på hele norskekysten. Fiskeværa var sentra for aktiviteten på sjøen. Hit kom fangsten i land, her bodde fiskerne i fiskerisesongen, og her ble en stor del av fangsten til klippfisk. Klippfiskproduksjonen var den største kystnæringa gjennom flere hundre år, og store mengder klippfisk ble eksportert til Europa og Sør-Amerika. I dag er det meste av disse aktivitetene borte fra fiskeværa, og i mange av dem har feriefolket og sommerturistene tatt over. Noen av fiskeværa har blitt turistsenter, som her på Håholmen, og det har åpna Hustadvika for nye aktiviteter. Turister og ferierende kan fiske eller bare nyte sommeren og naturen fra båtdekket. Er de heldige, kan de òg komme nær selkoloniene eller spyttkoggerne som er bofaste på Hustadvika. Eller de kan bli med på havrafting. Hustadvika har kanskje den flotteste undervannsnaturen i Europa. Dykkere fra hele verden kommer hit for å svømme gjennom kløfta, over kritthvit skjærsand og i tareskogen, og for å oppleve eksotiske fiskeslag og sjødyr. Men Hustadvika kan òg vise seg fra ei anna side. Den er svært værutsatt og slett ingen spøk for den som har arbeidsplassen sin på havet. Kontrasten er derfor stor til blankstille, fine sommerkvelder når sola går ned i horisonten.
Høsten er tid for matauk, om det hummerfiske eller jakt. Breheime nasjonalpark ligger delvis i Romsdal. Hver høst blir det drevet jakt på villreinstammen i området. Vinteren har sine egne stemninger og helt spesielle naturopplevelser i et landskap som kanskje er på sitt aller beste i den kalde årstiden. Oh.